Velkommen. I det forrige eksempelet så vi på vekstfaktor og hva som skjer når en vare øker med en viss prosent i prisen. Nå skal vi gjøre nesten det samme eksempelet, men denne gang skal vi se hva som skjer når prisen minker med et visst antall prosent. Vi tar for oss som sist en vare som koster 1500 kroner. Denne gangen så minker prisen med 25%. Så skal vi regne ut hva en ny pris blir. Og hvis vi bruker det vi kan fra før om prosentregning, så vet vi nå at ny pris, det må jo da nødvendigvis være den gamle prisen. Gammel pris. Så må vi trekke fra 25% av den gamle prisen også. Så blir det da det er den gamle prisen ganget med 0,25. Og 0,25 er jo da prosentfaktoren til 25%. Ja, hvis vi da setter inn tall her, så har vi hatt ny pris. Det er gammel pris, og den var på 1500 kroner, og så skal vi trekke fra 25% av 1500 kroner. Og det blir dette her. Og hvis vi regner ut det, så får vi da 1500 minus 375, får man hvis det regner ut her, og det skal da bli 1125 kroner, som er den nye prisen. La oss se litt nærmere på det regnestykket her, så ser vi at vi har 1500 kroner der, i det første leddet her, så har vi 1500 kroner i det andre leddet. Og hvis vi har en felles faktor i flere ledd, i dette tilfellet i begge ledd, så kan vi sette den på utsida. Da gjør vi det. 1500 kroner setter vi på utsida, så ganger vi da med 1, da får vi 1500, minus 0,25. Fordi hvis vi ganger ut parentesene her, så ganger vi først med ett tallet, så ganger vi ut med alle ledd, så må vi gange med minus 0,25. Hvis vi regner ut det her, får vi også 1125 kroner. Så stykket er helt likt det eneste at vi har skrevet om. Vi har satt felles faktor på utsida. Og det som er interessant her nå, er jo da, som sist, det vi har inne i parentesen her. Dette er vår vekstfaktor. Hvis vi regner ut den her, så vil vi da få 0,75. Det er vår vekstfaktor. Så hele stykket her kan løses ved å finne ut at den nye prisen, det er gammel pris ganget vekstfaktoren. Og vekstfaktoren er da 1 minus prosentfaktoren når noe minker. Så vekstfaktor er lik 1 minus prosentfaktoren hvis noe minker i verdi. Ved mink. Ning, sånn skal det være. Der har vi formelen for vekstfaktor når noe minker.